Det er veldig lenge siden jeg streamet nå, så det her kommer til å bli ganske gøy. Og det her er, som du sikkert ser på titelen, det er Mortal Blitz Combat Arena. Jeg har spilt det før, det er ganske gøy. Og jeg tror vi bare går inn i en runde nå. Så her er statsene mine. Jeg lever igjen, jeg er ikke så god. Og her er meg. Hva er de andre? Jeg tror det bare er så mange. Oi! Verdensmester i det spillet her er jo... Er det der rating som mye sammen, eller? Er det der liksom alt det der? Yo, jeg ser det faktisk alt du skriver, yo. Det er jo helt sikkert mod her. Ja, så... Jeg har aldri streamet i VR før, for jeg fikk jævlig gang med VR sitte da, for litt siden, så... Ja, det gir mening da, gir mye mening. Så... Er det en map? Ok. Fordi jeg er push nå, og det er ikke noe bra, det blir ikke noe facecam, men gameplay. Ja, sånn du røser på noe. Ok, der er enemy som bare lurer å flytte da. Oi, ok, vi har ikke startet, her må vi reloade. Hvorfor er det så lite gjerde her? Det skal være høyt! Hva er det her for noe? Der, ja! Ikke en kokken her, jeg måske ha flanken her. Kom on, ja, kom on. Kom on. Kom dit, gå dit, kom on, kom on. Ja, ja, ja. Kom on. Ja. Nei, jeg skal ikke gå ut, du skal gå ut. Gå dit! Nei! Oi, jeg er ute! Hallo, hallo, ok, hallo. Inno min gun. Jeg er død, jeg er så sykt død. Jeg ble drept av to folk! Det er på mitt. Oi, så det her spillet er helt gratis. Det kom ut, tror jeg det var 12. oktober det kom ut. Det er jo. Jeg er så glad for at det kom ut 12. oktober på bussen min. Det kan være at det kom ut. Kom igjen da. Han bærer jo faktisk dårlig. Hvorfor er faktisk dårlig? Jeg skjønner ikke. Du, jeg blir MVP her. Fytti. Hvis det heter MVP, så tror jeg det blir vært. For det er jo ingen som klarer å ta meg. Jeg har aldri fått det her, man. Og Rampage er best. Det er det beste våpen. Oi! Å nei, han har våpen. Det er ikke bra. Der er han, ja. Der ligger jeg. Det er jo fucking koselig. Hvor mange kills? Jeg tror jeg har 6 kills allerede. Det er jo faktisk crazy. Han bare er det, ja. Revenge kill! Ja, hvor er det her? Oh, Rampage! Noen har Rampage! Det er dumt, for det er... Nei, han har Rampage! Hvis jeg hadde trodd meg, hadde han hatt meg lett. Rampage er best. Wow, ok, det der var det. 8 kills! 8 kills! Jeg burde hatt så mange kills før. Come on.
Ja, nu spawnar han. Let's go! Det här är... Nu är låg. Jag tar den där. Nej, vänta, kom. Den där, det går ju kan att ta. Okej. Kolla vart den där är. Ja, man kommer dit. Man bara är dit. Nej. Nej, jag ska! Wow! Nej! Nej, nej, I'm on rampage, I'm on rampage! I'm on foot, man, I'm on foot, man! Come on! Fuck! Nej, jag kom på rampage, jag kom på rampage! Rampage! Fuck! A rampage! Herregud! Boom! Han bara fyra skud då, det är det som ska göra. Men... jag ska ta. Hur är med han? Där är han. Jag tog han faktiskt. Okej. Okay. Jag tar min. Min är ganska bra. Come on. Ja. Åh, oh, där är jag. Som 13 kills. Det är nice. Okej, jag disconnectar. Why? Åh, kommer man load in på nytt? Åh, oh, herregud. Åh, oh, skärmen är så skit i lag. Men den blir med, tror jag. Ändå. Edvard. Jag streamar för det har varit om till sig aldrig va. Jag är i rank 1. Har jag fått något packa? Nej! Ta bara en quick match. Där kan man vara. Här kan man starta med Railgun. Jag vet, lurer egentligen på vad Railgun är. Vänta, jag måste se. Vad är Railgun? Åh, oh, det här, där är... det är Railgun. Vad är det? Den där finns ju inte. Den här finns inte. Du må nok bli høyt level for å få den her. Den her finnes faktisk ikke. Kan ikke bare plukke den opp. Oi! Dasken! Da 50 damage. Ok, hva med denne maskinen? Hvor mange damage? 9 bare! Dasken. Den der har man jo. Sånn så jeg har skin til de jeg våkner om. Jeg fikk den med en kiste. Her er basic minigun. Men hvorfor vet jeg ikke på hva det er for at det var jo... Her er minigun, ja. Jeg vet, er det sånn her den ser ut? Nei! Hva er det mer? Ja. Gud, og skriv noe i chatten, sånn at jeg vet at du er her. Hvis du enda er her, da. Hvorfor er det liksom alle røde?
one kill, sa det. Så nå, okay. Så er det bare kill rate. Pjong, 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 pjong. Vad du skriv? Hajo! Oj! Jag har epic backlog av den. Epic backlog av den. Han är på sitt plats. Vad är han nu? Kå? Åh, ja, så blir det. Ja, Ha. Vad blir? Sparka ut igjen. Nå var det skrivlig på telefonen her. Jeg live enda. Jeg enda live. Jeg live. For at det står nettet var jævlig dårlig. Am I live? Jo da, jeg er nede. Jeg er nede. Nei, det er jeg ikke. Der, nå er jeg, Der, nå er jeg nede. Nice, ok, da er jeg tilbake igjen. Men nå er jeg ikke nede igjen. Eller er det? Jeg vet ikke, den bare går, den går først med crazy. Den var nede igjen. Det var noe veldig mye den skulle styre. Den skulle skru seg av og på. Jeg må bare, vent, jeg må bare sjekke ut. Jeg er faktisk... Jeg er live enda, så det er ikke sikkert jeg er det. Jeg vet ikke om jeg er live i det hele tatt. Kødde du! Den første videoen min er sett... Du! Første videoen min er sett 70 ganger! Jeg er så styg i tillegg! Hvordan er videoen min er så populært? Jeg skjønner ikke. Ok, Skal du da skrive hallo eller noe i chatten? Hvis du er en dag her. Åja! Oh, ja,
hvis du skal starte med en av de her våpenene, så må du ha standard edition. Den koster faktisk 400 eller noe. Så... Hva har du allerede gjort? Det... Hvor er det? Jo, og der kommer han, ja. Han er leveren, det er bra. Det er bra at han leverer den. Jeg er leveren, men jeg er på vei til å leve opp. Se, jeg synes jeg er så kul i forhold til alle andre. Ja, det vet jeg, ja. Men jeg skulle bare dobbeltsjekke at du var her, fordi at du var så stille, så. Hvis jeg viser seriene mine, så er det jo ikke noe særlig å streame. Her er tre, og så to, og så en, og så går vi inn i natt. Her da. Ganske mye mer, egentlig, når det gjelder VR, fordi det er gøy. Når jeg får, hvis jeg får, eller ikke, hvis jeg får noen PlayStation, Move, da blir det stream med Robson litt og Beat Saber, så det blir gøy. Se her, se hvor kul det er. 3, 1. Åh, han er frøsa. Han er satt inn. Shotgun! Klapp han ned. Hvordan skjøter han igjen? Åh, vent, han kan skjøte igjen, sant? Oi, se hvor lang det er til den der spåne. Skjøt, vi har masse tid på oss da, før den spåne. Skulle det liksom gå dårlig? Wow, den her minigun, den er faktisk. Hvis jeg bare camper her, da får jeg jo. Å, men det her er dårlig. Jeg skal campe, for jeg har ikke halv. Han er på andre plassen her. Det skal vi fikse på. Nei, hallo, jeg kan ikke bevege meg lenger. Nei, jeg har ikke rett. Jeg hadde rocket launcher. Jeg så trødde jeg på ledningen til headsetet mitt. Jeg kunne plukke dem opp, men jeg fikk ikke til. Pluss trønn. Jeg fikk det bare. Jeg er skikkelig loda. Han er god da. Han er fucking god da. Her. Det er jo mulig å være så god som han. Og jeg skal være her hele tiden. Jeg skal ha rampage. Det sier jeg bare. Jeg skal først... Jeg brukte det opp. Jeg vet ikke, jeg fikk økken. Jeg har snudd meg helt ut. Se hvor god jeg er. Jeg liker at han er så god. Flanka det, hoppå. Shit, jeg blir flanka. Lille tissen, da. Det var ikke noe skratt.
Du har ikke noe rævlig saks. Ja. Hvorfor du snur deg bare? Åh, det her gikk. Jeg står jo egentlig helt veldig på kamera. Jeg synes ikke kamera, jo. Jeg står jo faktisk. Jeg ser jo ikke helt perfekt. Jeg står jo ikke helt trevlig på min. Åh, hva er det? Nå, det der var faktisk ikke, ja. Jeg faktisk døde flere ganger og får kills. Det er jo faktisk. Hvordan? Det der er sånn tre damage i hodet hennes. Nok. Jeg skal ha det veldig. Det er faktisk ganske vanskelig. Det er ikke rett. Kontrolleren er jo det man er inne med. Kontrolleren får både til ro. Så det er jo... Nei. Ja, han bare lukser. Han står jo helt. Heia! Skal du vinke? Heia! Skal du vinke? Nei, det skal han ikke. Her nå plutselig. Så nå er det skjermen, nå er skjermen der. Så først er den der. Så er den der. Så er den der. Så er den der. Oi, sånn. Det der var dårlig. Se det der. Det der var dårlig, da. Så, det som er sånn kjedelig, at det er liksom bare en mode der. Det er bare quick match. Eller er det det? Ja, det er bare quick match. Kan du ikke tro det også, men det er jo kjedelig. Det er liksom hele spillet. Det er bare quick match, mission som er lost, tutorial, option, customize, PlayStation Store, og arena pack. Det er basically det hele spillet. Og så kan du, jeg vet ikke helt hva det her er til. Åja, ok. Se hvor kul jeg er da. Åh, jeg skjønner ikke hvorfor de har gjort det der. For at du ser jo bare hendene, du ser jo ikke selve armen din. Det er derfor det er sånn gjennomsiktig. Sånn, det her skinnet er egentlig ganske stygt. Sånn, det er ikke noe kult skinn, sånn. Ikke, altså, det er ikke det her skinnet, altså. Men, pistolen liksom. Det er jo ikke... Det er kanskje ikke pistol da, men det er maskingun, men den er jo veldig stygg. Det går an å gjøre noe med. Det går an å gjøre sånn her. Og egentlig er det her mye bedre, men... Sånn. Det passer mer til skinnet mitt egentlig også, så jeg tror jeg bare tar det. Der ja. Så er det også dette railgun. Men jeg skjønner ikke, hva er railgun? For den er jo ikke... Jeg har aldri sett den her i... spillet før, sånn. Unntatt her. Så jeg har ikke sett den. Men alt annet kan du finne, men ikke den der. Ok, så de burde egentlig ha, hvorfor heter det quick match? For det gir ikke mening at det liksom heter quick match hvis det bare er en. Det er bare en matchmaking-metode, som du kan ikke spille noen andre mods. Det er, som jeg vet i hvert fall, så er det ikke noe annet enn det der. Det er liksom bare det her. Det her er... Men hvis du kjøper den ordentlige versjonen, da får du sikkert litt mer ut av spillet. Ja.
vær stille da. Jeg streamer, gå vekk. Husk at sitter, så skal du være stille, for nå streamer. Han bjørn han ser på. Å, det var ikke meningen å trykke der, men det får gå. Level 1. Level 1. Og level 1. Og level 1. Fint. Skulle vært et annet map. Det er 2-1. Der, nå ser jeg jo ikke ut. Sånn. Jo, jeg ser egentlig litt ut enda, men... Det er forskjellige maps. Det er faktisk forskjellige maps. Men nå er det cover overalt. Nei, nei, vil gå, vil gå. Asj, det her var faktisk bra. Mye gjør det, men det er så bra. Haha. Prøv å... Nei, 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 nei. Nei, det er jo ikke så veldig. Jeg følger meg, Jeg følger meg helt ut. Nå må jeg stå her, så kan man ikke gå andre veier. Han har en trend og rør. Ja, jeg skal ta rød. Han er ikke kjent ikke å lede. Han blir sprayet så hardt. Å, den der er så god. Det er jeg også. Ja, jeg fikk revenge kill. Det var akkurat det jeg var ute på hele tiden. Gi meg... Fuck, jeg må satte meg ned litt her, for at nå... Han var god. Han gjorde liksom alt han kunne for å overleve. Som du så der, så var det han var veldig oppsatt han skulle overleve. Det så du. Han prøvde så hardt å overleve. Ah. Hadde fireraten på meg vært én mer, da hadde jeg ikke dratt. Oi, det var ikke mye. Åh, jeg sa det. Yo. Åh, jeg følger meg opp. Han har så high ground! Det der er jo faktisk en C med high ground. Vel, da skal jeg ha high ground, for å si det sånn. Rocket launcher, takk. I meg også, takk. Jeg føler meg... Jeg føler meg ganske sånn. Veldig god. Men nå har jeg bare... High ground, jeg kan bare spray igjen alle, for jeg har styr og shield her, så jeg kan ikke gjøre noe med meg. Jeg føler meg så trygg nå. De er sånn, ingenting kan gjøre. Rampage har spawnet under meg. Er det Rampage under meg? Nei, det skal ikke vi ha noe av. Hå, nei, Rampage! Rampage! No Rampage. Har du noe Rampage? Fuck no Rampage. Jeg går tilbake. Takk, og big. Ok. Oi! Hva er det der? Det er minigun, ja. Er du sær? Kødde du treffa meg? Åh, jeg skiller det. Åh, jeg kan ikke gjøre noe. Nei, faktisk. Gi meg et litt takk. Åh, vi er... Åh, der. Nei, kom on, da. Nei, ja. Og hvis han prøver seg, han er noe. Newbie. Hva er det der? Der er en doktor. Oi, der ble jeg. Rocket launcher, takk. Takk, han er større. Det er ikke tvil om at han er større også. Ha det bra! Nei, nå er det jeg skal dø her. Nå føler jeg meg faktisk veldig død. Han er shit down, den.
Ja, du fikk svar på det ganske fort. Åh, shit! Takk, jeg er død. Jeg er rimelig død. Fordi at alle fokuser på meg, jeg er den som alle ser nå. Oh my, jeg har F-O. 11 kills, så det er ikke dårlig. Jeg skal tilbake dit. Der er halvhøy. Det er deilig å få halvhøy. Nei, det er så sykt. Jeg vil ikke dø! Vink! Hallo! Ja! Han vinket. Den er så skjev nå. Ja. Jævla skjev. Den er så skjev. Det er ingen som ser på streamen lenger. Han var på første plass! Jeg kom på første plass. Det var nice. Ah, level opp! Ja, det er basically spillet. Så, ja. Tror jeg avslutter streamen her. Det er ikke så lang stream, men man må ta pause når man spiller med mer også, så. Skal jeg ta en pause, så, ja. Ha det bra.